Lukas 9:56, King James. And it came to pass that as they went on the way, a certain man said unto him, Lord, Lord, I will follow thee whithersoever thou goest. Lord, I will follow thee whithersoever thou goest. Ja. Føreska King James sier, sjåvande, hon tog årarætt, alle årene er her, det kan ikke være annet. Det er 10 årene og ikke ånder. Og det er bare også at som tar feravst av veien, og sier en av oss som er vi han, Herre, jeg vil fylle til hver som helst og først. Han kallar han Herre. Til jeg vil jeg tøtninger mykje. Han vet hvor Jesus er, at han er Herren. Hva sier så dal? Lukas 9:56. Men han sier vi en annan, nei. Og medan tar kom og ferande fram og loj, sier nekar vi han. Jeg vil fylgja til hver du først. Han kallar han ikke Herre. Kvoi? Og dal, som tar nu helt og ferende av fram, sier øyn vi han. Jeg vil fylgja til hver du først. Kallar han ikke Herre. Hva holder? Er Jesus Herre? Jo, det er han. Hva er det nytta til mannen at fyllt Jesus hvis han ikke jotta i sin munn og tro i sin hjerte at han var Herre? Det er en forstrei til å bli frelstur. At tryggva av Jesus og jotta han i sin munn at han er Herren. Ja. Det er ikke nytta til hun at fyllt Jesus og ikke tro av han, men til at han jottar at han er Herren. Til det som hjelper hon, til det som er hans bjerging. Gamla danska, og det begav seg at der de gikk på veien, sagde en til ham, Herre, jeg vil følge deg i hvor du går hen. Herre. Halleluja. Luther stakkalen, han er ikke året herre vi, eller herr. Luther har åpenbart ikke haft det røynaste handritten framfor seg. Han har ikke alltid fyllt til rette teksten, men som holdt er Luthers og Bibel rødt, hun er mer bysantisk enn alexandrisk, men King James er altså fullkomlig røyn, og den danske er finnes slag, men først King James er bedre enn den danske. Legg mærke til at selv om Kong Kristiansen satt av Bibel er tøyd etter griskon handriton, så er føreska King James rattar enn hon. Til King James er fjallet, hon er uisfjallet, hon stinker begge høtt og herar og pum. Allar er av Bibler. Hon er fullstendig feilafrui, pofrui, fullstendig røyn. Hikk bare etter ødlen som heter henne. Hikk bare etter hvordan det bergeste møtrene. Det er vittnesbord om til at hun er den rette. Ønsken bergeste møter nekre gjerere. Allar møter seg ved King James. Allar. Ja, men tog du så King James fullkomlig rett. Så har du lett det ui henne. Og hun stender simpelthen ui henne av føtasporen. Og altså hun stender, først King James stender inn ui enske King James. Men det tog akkurat lykka, som år, altså her mangler ikke år. Ja. Herre, jeg vil fylgja til her hver som helst, whithersoever, hver som helst i øynene to først. Hver som helst to først. Ja, amen.